Faen, dette er det porsjeste bladet jeg har lest noen gang, ass. Fy faen, så mye penger ting koster. Skal du ha lampe, eller? 210 000 kroner, liksom. 400? 210 000. 210 000. Klar? Ja. Tatt meg poleringsbrillene, Erik. Du blir jo raskere for hver uke som går. Ja, ja. Så da, du blir raskere med poleringsmaskinen nå, når du er så rask. Det ser ut som om jeg skulle løpe håndkastet her, liksom. Det er for øvrig det verste, ass, når det er sånn stafettgreier i byen. Jeg blir så sur, for det er ikke mulig å kjøre bil noen sted. Nei. Bare sperrer hele. Det er helt umulig. Ja, når jeg bodde på Frogner, da var det helt jævlig, ass. For jeg løper liksom frem og tilbake, altså på Frogner, så løper de laps liksom rundt. Lager, ja, jeg skal på jobb, da. Hjemmefra liksom, så bare kommer jeg rett til en veisperring opp. Ja, nei, du prøver gjennom 7 timer, ass. Kjempefint. Dette er en Oslo Marathon rant. Ja, det er en Oslo Marathon rant, det er helt riktig. Det er ikke bare Oslo Marathon heller. Nei, det finnes jo det er flere. Det er flere ganger å være. Ja, ja. Hva skjer da? Da er det håndkostafett som går gjennom hele bilen. Starter jo faktisk hos deg der. Det ser du. Og det, nå var det akkurat en stafett for 2 uker siden. Gutta litt pause, liksom. Ja. Forrige gang var det en stafett som er litt mer høy min stil. Ok, hva var det? Tom Waits-løpet. Hva er det for noe? Det er sånn pub-løpet. Fra 55. Det passer høy bedre. Det passer høy bedre, altså. Det er godt i alle oppdragene her i Leandret, da. Kunne jo vært i god også. Ja. Kunne ikke det? Jo, det kunne det vært. Det også, selv om det var i fjor var vi i Fredrikstad nesten hver dag. Ja, det er dritt, for det er jo 1 time og 20 å kjøre. Ja, det er det. Og det er bare... det vi fant nå, vi tappte mye penger på. Ja. Taper jo, altså en ting er tiden du bruker. Men den kunne du brukt på noe annet, så blir det noen alternativ kost, den er skyhøy. Det har vi snakket om forrige uke. Opportunity kost. Ja. Og sunk kost. Nei. Det handler om en bra business. Han tar det på engelsk, men prinsippet er det samme. Prinsippet er det samme. Men altså, så er det jo det der, ja, det er bompenger, det er faen meg, supercharging. Det er det. Nå er jeg ikke mer gratis heller. Nå har jeg brukt opp alt som var gratis. Mener du at du har brukt opp gratis? Åh, jeg har fått testet det som gratis så lenge. Når jeg kjøpte bilen, så fikk jeg med... Hvorfor kjøpte du den på splitter, gjorde du ikke det? Ja. Fikk jeg med en del... Nei. Den er billig, det er billig bil. Det er penger i båtmengling. Det er ikke. Si det. Ta oss en runde, eller? Det er det første her. Lottebutikken? Mm. Ja, for det her er jo retail. Ja, det er jo fin ditt. 600 millioner. Kanskje en ny snett også. Ja, bare til meg, tenker du? Litt, ja, altså en litt større enn til meg, kanskje. Sondre mente han fant ut at det var 25 kroner i timen for å stå her. Det synes jeg er artig når vi har hatt den hengeren stående her i halvannen uke nå. Detailing. Jeg har klart på sittattene selv også, da. Du har fortsatt ikke bakt ut av den Tesla. Jeg har blitt så lat, så jeg bare måtte kjøre den og følge den. Ja, den er lagt ut. Ja, den er riktig.
det fredag, og vi faktisk kommet til mål med eksen. Polert og skrubbet og røbbet og stoffet og holdt på her I ukesvis, så nå det deilig å se at hun flyter og at hun snart klar for nye eiere. Så båten sjøsatt, og så blir det å få den bort I båsen sin, og fortsatt arbeidet der. Det blir fint, ja. Lørdag formiddag. Vi skal bort og plukke opp restene av den krybba og hengeren og sånn bort I Levenbukta. Det ble et langt prosjekt. Det tok noen dager lenger enn forpeil kanskje, men vi kom I mål. Så da må vi bort og rydde opp, og så få levert dette så ikke det står I veien før 17. mai. Fikk vi streng beskjed om. Detailer. Det ikke lek når du har forklær. Og raske briller, tar vi ja, fort på. Gå fort da. 30 fot snimbus. Halv dag. Deilig. Og Thomas. Det så tungt ut. Nei, to av den siden. Det var ikke sikkert. Det var lang ledning. Det bra da. Ja, det vet du ikke. Nei. Hva da? Om det... Aldri sett. Jeg vet ikke hva som det nettopp. Du gjorde sånn sjøgress I kanten. Det gøy. Jeg gjør det. Jeg trodde det. Yes. Klare? Klare. Det bra. Men falt I bakken, knuste det. Det stod langt unna, det var dritig. Det var bare kjempeklart, sånn der brennen. Ja. Ja, men det lov. Det Yes. Akkurat. Men du greier å sette. Ja, ja. Tror du det var båt? Ja, det bare vaske, og så holder det seg ut også I stedet for tid. Bare konkludere med at alle like slegge. Ja, enig. Den egentlig sånn for å være vei. Skal natt sånn til. Får vi reaction på båten, eller? På Hva stor, da? Eller det en liten båt?
Kommer det. Heter den Nova? Det er en nyansettelse i dag. Det er Johannes. Han er jævlig god på video, kanskje ikke så god på båt, men det skal vi finne ut nå. Er vi klar? Vi klarer. Du bare går, prøver å gå ombord. Ja. Det det man sier. Ja. Ombord. Flott Nimbus, det den heter. Nimbus. Og nå finner porter også. Gå kan man, shit. Gå kan man åpningen. Hva det her da? Tak. Ok. Ja, velkommen ombord i en flott Nimbus. Kan komme inn til der vi skal styre båten. Hva heter det? Det heter et eller annet. Her inne så har vi ratt. Fint ratt. Radio. Det hele. Jeg tror ikke den båten her går så fort. Men kan i hvert fall sitte ute en fin regndag og fortsatt ha det koselig. Hva slags motor har den? Det står Volvo, så jeg regner at det er en Volvo-motor. Herlig. Volvo-motor går sikkert... Volvo Line. Det er svensk, da. Går ikke så raskt. Det går ikke så raskt med svensk. Nei, svensk motor går ikke så raskt. Hvor raskt tror du den går? I knop. I knop, ja. Det er det vi bruker på båt. Hvis Goldfishen går 50, det kan ikke her gå over 25, vel? 25? Maks 25 knop. Ok. Halvparten av en Goldfish, det er ganske... Det er snilt. Ok. Det føler jeg er snilt. Hvor mange hester tror du det er? Hestekrefter? Hva er som er normalt sånn i en snekke? 18? 18. Si 50 da. 50 hestekrefter. 50 hestekrefter. Nei, si 70 hestekrefter. 70? 70. Ja. 70 liker jeg. 70 liker. Hva kan du fortelle om instrumentpanelet her? Instrumentpanelet? Du har speedometer. Det heter ikke på båt sikkert, men... Så har du også hvor mye du har i tanken. Og så kan du se hvor fort du går. Den har ikke noen GPS. Eller har den det? Er det der? Der! Det må være en GPS. Eller en radio. Et av dem. Det er en GPS? Det er en GPS. Her har vi GPS. Raymarine E80. Flott GPS. Den kjører fort. Og finner veien. Dette vet jeg ikke hva er. Smartpilot. Autopilot? Herlig. Autopilot i båten, da har den vært mer. Hvem tenker du den båten her er laget for? Hvem passer den for? Familiebåt, kanskje? Sånn firemannsfamilie... Hyggebåt, sånn, litt sånn feriebåt. Ja. Sånn du koser deg med. Tar du den på hytta, eller drar du på ferien? Du drar i hvert fall ikke på ferien min, denne her. Da synes jeg synd på dere. Synes jeg synd på familien. Åja, du gjør det? Ja, det er jo litt liten, da. Hvis fire mennesker skal sove sammen hver dag, da... Skal man ha noe litt større, føler jeg. Ok. Sånn hyttebåt, tenker jeg da. Ja. Hvordan ser det ut her inne da? Kan man komme under her? Ja, hvor må du bruke nøklene? Skal vi se her da. Åh! Her vet du. Her kanskje man kan dra på ferie allikevel. Det er jo... kanskje ikke fire, men to. To kan funke fint. Sover man i båter? Ja, ja. Det går an. Jeg vet ikke helt om jeg hadde klart å være på ferie på, altså det er ikke stille om natta, det er vann om natta også. Vann om natta. Ai. Nei, det vet jeg ikke om jeg hadde klart. Litt mye bråk? Ja, det er litt for mye bråk for meg. Det klarer jeg ikke, da skal det være helt stille. Hva er det her inne? Er det toalett? Ja, vi har toalett også. Oi! Sånn fin vask. Så her, det er ok, det er fullt mulig å dra på ferie. Og under her da? Åh, sju! Er det også? Nei! Kan vi sove der også? Hvordan da er det jo firemanns. Da er det jo firemanns. Det er barna der i hvert fall. Vi skal kjøre en rating til slutt da. Skalaen går fra 0 til 10. Hvordan er Johannes-skalaen? Johannes-skalaen, jeg kan gi den her en... Jeg hadde en snekke på tidspunkt. Var i den en gang. Dette er litt av en oppgradering, da i den 7. 7 av 10? Ja, den 7 av 10. Herlig. Hvis nabobåten her er mørkredd, han har i hvert fall nok lys og gør for bøylen sin. Hva snakker med romvesen? TX. TX, ja. Plutselig var vi gikk fra å være 2 til å være 6. 6. Herlig. Dyrt. Det koster det. Har vi tatt ut og tatt opp dette? Mhm. Herlig.
Men hvorfor? Det holdt jeg. Det går an å bruke huet da. Hva er strøm på, vet du? Hvorfor funker det ikke? Jeg har trykk på knappen det står E8 på. Kanskje det funker det likevel. Hva synes du om båt-reviewen min her, Sindre? Hva er det godkjent for å ikke kunne nå båt? Jeg er akkurat som forventet. Det er godkjent eller ikke, det vet jeg ikke. Det er shit samme, ass. Det er bare... Det ble som det ble. Men det er veldig gøy. Det kommer til å... Det går til å blå opp. Jeg vet ikke om det er godt for mitt rykte eller ikke. Nei, det er lite godt for ditt rykte, men... Men du kan jo det du driver med da, ja. Det er det viktigste. Min Instagram kommer bare til å bli spennende av båthaters. Ja. Han hyder litt, han kommer til å ta det. Han er ikke en tammas. Er jeg trøbbel, Sindre? Er det det du sier? Hæ? Er jeg trøbbel i båtforumene? Ja, der er du trøbbel, ja. Slakten kommer. Ja. Vet du hva, det går... Hva er det som kommer der da? Det er samme båt som her da. Oi. Veldig bra. Da ser du forskjell på det likevel da. Bare at den der er hvit. Ja. Den her er hvit. Den ligner jo prikk, den er jo prikk lik. Jeg lærer deg et prinsipp på sjøen. Ja. Og man vinker alltid, ja. Man vinker litt. Det gjør ikke jeg. Hvertfall når det er samme type båt også. Hvertfall når det er samme type båt. Men du er jo ikke båten. Nei, men det vet jo ikke de. Nei, det er sant. Kanskje du må ha sånn hoi-flagg hver gang du kjører, så vet folk at det er deg. Det er meg. Ja. Ja. Så kan de si, så kan de vinke enda mer. Egen versjon av piratflagg. Ja. De lo ganske godt når jeg skulle klippe TikTok-videoer hver uke. Gjør du det? Det er deilig å ha på båt. Herregud. Synes de det var liksom... De synes det var sånn... Below you. Ja, ja, ja. Og være i en fitskole, og så jobber de med å klippe TikTok-videoer. Hva faen? Det... Hvem sa det? Gutta hans hatet meg. Gjorde du det? Nei, de hatet ikke, men det er sånn... Det er, sånn, det er ganske... Gå fra å produsere kortfilmer og dokumentarer til å lage TikTok-videoer på sosiale medier. Det viser, og så viste det seg at det du var best på, det var å lage TikTok-videoer. Det er litt kjipt da. Det var der hvor du fant liksom din nisje. Din nisje der. Det er der du gjør mest impact. Da hitter det hitter litt hjertegrota. Hjertegrota. Hva slags knute er det her da? Det er ikke noe standard knute det her, ass. Det er ikke det, det er noe fancy greier. Det er litt mye slack, eller? Litt mye? Jeg kan stramme opp litt. Sindre? Ja? Hvor mange knuter kan du? Det vet du. Jeg kan jo bare to knuter. Jeg har hørt dem før. Kjæringknut og fittstikk. Hvor mange kan du, Sigurd? Hvor mange knuter kan du? Åtte. Åtte? Han utklasserer deg litt da, Sindre. Så jævla myke dere er da. Det er jo... Ikke bare å komme seg ut av båten. Så han er jo... Åja, han er... Han har egentlig sommerjobb på Circus & Nardo, liksom. Men, Så endte han opp her, da. Ja. Ute siden han har laget kunstet her. Ja. Se sjefen, da. Bra. Brillerer. Den ser svær ut på kamera, da. Han er viktig. Ja, det vil ikke tenke på. Nei. Nei. Han ble litt... ...proviant. Hvor ofte lager du de her på jobba? Ja. Vi er ute på sånn helnatts. Så som vi har vært det siste, så nå er det greit å ha med seg det mat, altså. Han har ikke kompatibelt ND-filter, han bare holder meg. Deilig. Ok, da er det torsdag morgen, og uken går sin gang. Nå driver jeg og prøver å flikke litt på den luka her som hører til Nimbus 300 her. Sigurd og Jon, som er ny i dag, er nede og holder på med polering og ferdigstilling av den båten, så den straks går for salg. Og så skal vi vel få den ferdig og få tatt bilder, og så få den ut i løpet av dagen. Videre så skal vi ut i Leangbukta og jobbe videre på to seilbåter som vi har der. I mellomtiden så skal jeg prøve å få tak i noe stash fra Biltema og litt sånn annet småplukk. Det er ganske mye logistikk og ordning om dagen, men vi er blitt så mange. Vi har liksom gått fra 3 til 7 stykk på ganske kort tid her, så nå er det armer og bein overalt. Og kontoret er rotete, og alt vi jobber med er rotete, så vi prøver å få litt orden igjen.
Det hører vel med når man vokser. Men det er gøy. Det er moro når det skjer ting. Ok, veldig bra. Da torsdagen ferdig. Vi har fått gjort ganske masse faktisk. Nimbus 300 her ferdig fiksa, klargjort og fotografert og alt. Så nå kjører vi den tilbake til eieren sin plass, og så går den på nett i kveld. I morgen så skal en gjeng ned til Sandefjord og skyte en trebåt. Det blir artig. Vi andre skal fortsette med slavearbeid her i Oslo. Det blir også artig, men på en litt annen måte. Så